og i dag så tenker jeg det blir en litt annerledes film. Det blir litt sånn mimring for meg nå å være tilbake her, for nå er det lenge siden jeg har vært her fra land. Det var der jeg sto. Der var den, gitt. Oi, der sitter den igjen. Der var den. Der sitter den. Der var den, gitt. Har du sett? Det var dagens første fisk. Det har vært steintett. Men i dag er jeg altså på Helleren i Lysefjorden. Men det var jo da en liten tass. Men det var i hvert fall en fisk. Det var nok litt vondt for deg, det, lille venn. Det er egentlig nok så perfekte forhold. Og det er meldt ganske mye vind i dag. Det er ikke mye akkurat nå. Men i dag valgte jeg faktisk å dra til Helleren fordi det var meldt vind. Altså det var her det var meldt mest vind i dag. Opp til 9 meter per sekund er det meldt her i dag. Så i dag ville jeg ha vind, for nå har jeg fisket mye i det siste med stort sett vindstille og fått lite fisk. Så tenkte jeg i dag ville prøve å gå en plass der det er litt vind. Du får normalt mer fisk når det er litt vind. Men det har ikke vært sprekt til nå i dag, og det er øyeblikk flo, så alt er egentlig perfekt her nå. Skulle en tro. Og vi er altså i slutten av oktober. Og jeg har fisket en hel del i oktober og litt i september. Men det har vært tregt. Det har vært skikkelig tregt. Men jeg har da hatt en del turer, og i dag så tenker jeg det blir en litt annerledes film. Nå skal vi kikke litt på noen klipp fra disse turene, og vi kan starte med å ta en titt på en tur jeg hadde på Helleren i begynnelsen av oktober. Det var faktisk dagen etter Amy. Og da var jeg på land og fisket fra land, og jeg tror aldri jeg har filmet før fra Helleren, fra land på en måte. Så da sto jeg på den tuppen som er rett der borte, som jeg har snakket om mange ganger i filmene mine. At det er en god plass å stå på. Så vi kan ta en liten titt på det. Altså her har vi altså dette dritet. Privat område, står det der. Og fisketur. Sti til Neset. 200 meter langs veien. Så de vil jo skal gå langt på fjøl oppi der. Og så gjennom skogen ned sånn for å komme ut på Neset. Men det er mye lettere og kjekkere å gå her. Så. I dag så går jeg her. Rett og slett. Jeg later som ikke har sett det skiltet. Åja, jeg så ikke det skiltet her. Så. Sånn er det. Jeg pleide jo å fiske veldig mye bort på Neset der før. Og pleide da å parkere der nede hvor jeg har parkert nå, rett bak haugen der, og gå langs land her. Og før var det greit. Så kom plutselig dette der skiltet der. Da er ikke det greit lenger. Og så er det jo kommet en ny hytte langt oppi der, så må vi gå bak og rundt den da, for at disse folka skal bli fornøyde. Det er det stort sett ingen som gidder. Så derfor er det jo stort sett ingen som fisker her lenger. Og det er jo litt dumt, synes jeg, for dette er jo kanskje den beste og fineste sjøplassen i frista å si Rogaland, men i hvert fall i denne delen av Rogaland. Men jeg er litt usikker på hva
hvordan regelverket egentlig er da. Det er jo fri ferdsel i strandzonen, og vi er nå definitivt i strandzonen. Så jeg er litt usikker om de har lov til å nekte oss å gå her, men de gjør det i hvert fall. Så er det da noen sånn hva skal vi si da, galninger sånn som meg, som liker å leve på kanten, som bare ikke bryr seg, bare går. Det var egentlig ikke planen min at jeg skulle gå hit i dag da, men nå ble det sånn. Så når jeg først tufler bort dit, så regner jeg med at jeg blir der en stund. Så jeg har med meg litt mat og drikke. Veldig provisorisk pakka da, for jeg har ikke med meg noen ryggsekk. Det eneste jeg fant var en bærepose. Her også, vet du, drev vi og fisket før. Her har jeg trekt opp en vaier i lufta her fra huset der, og så bort til et eller annet tre borti der. Det gjør det jo umulig å stå her og kaste med flue nå da, fordi at den vaieren der som jeg ikke kan forstå har noen som helst funksjon annet enn å hindre at folk står her og fisker. Jeg vet ikke om dere ser den vaieren en gang, men han går fra mønet på det bakerste bygget av de hvite der, så går han der. Så går han bort i noen steiner eller tre eller et eller annet borti der. Så her pleide jo folk å stå og fiske før. Her har jeg fisket mange ganger selv. Fått masse fisk her. Men nå går ikke det an å fiske der. På grunn av den vaieren der. Er det lov? I don't know. Så for at de der skal få lov til å være i fred da, om sommeren. Når de er i hytta si, så har de altså sperret hele dette strekket. Det er jo snakk om 200 meter her med fint fiskestrekk. Der nede er vaieren festet, ser du. Nå ser du han sikkert. Han går bort til huset der den har. Det er ikke en vaier som blir brukt til noe rusjebane eller noe sånn greier. Det er for å stoppe fiskere. Enkelt og greit. De vil ikke ha folk fiske så nærme hytta si, disse som eier dette hvite hyttepalasset her. Denne vika skal de ha for seg selv. Men herifra kan jeg fiske. Ja, da har jeg jo da kommet meg bort på neset, som vi kaller Helleren. Selv om Helleren vel egentlig er den restauranten der over på andre siden. Jeg var da og fisket i den vika. Rett ned forbi det store berget der, hvor den har den fantastiske røde klatreplanten. Og der er da dette hyttepalasset som disse ufordragelige hytteboerne som virkelig vet å ta seg til rette her, altså. Men folkens, ikke bry dere om de der drittsekkene der. Dette er en aldeles nydelig plass å fiske. For det første så er det en kjempefin plass å være på, liksom. Det er ja, rett og slett bare kjempefint her. Det er mange plasser her man kan lett fyre opp et bål og grille noen pølser og virkelig kose seg. Og det er masse fisk uti her, stort sett alltid. Nå har det jo kommet noe, dette greiene her. Det er jo noen som driver litt sånn kommersielt med disse kanogreiene. De har noe leir, en slags leir her,
som folk betaler masse penger for å campe her i denne leiren og låne kajakker på dagen. Så det er jo litt sånn kommersielt av dette her da, men det er nok så nytt. Det har vært et par år kanskje, men det så jo litt falleferdig ut nå, dette her greiene der. Har det vært et telt som kanskje har blåst i stykker nå i løpet av helga. Jeg vet ikke. Men det at denne leiren er her også gjør jo at det kanskje blir litt mindre attraktivt for folk som meg da, på en måte. For her kan det av og til være en hel del folk, altså, men det er midt på sommeren da. Da er det ikke noe godt å fiske her uansett. Det er vår og høst. Da er det ikke folk. Typisk her, så er det ganske forlatt. Så, men dette er en aldeles nydelig plass å fiske og bare være. Her kan man egentlig bare, du trenger ikke fiske engang, du kan bare ta med deg ungene og bikkja og grillen eller noe ved. Du trenger ikke ta med ved engang, for det kan du bare hogge her. Og bare kose seg, og her er det også kjempefint å bade. Jeg har vært her mange ganger med mine unger når de var små. Både fra land og fra båt. Vi har gått i land her mange ganger med båt. Og vi pleier å sitte her. Og jeg fisket mye her før jeg fikk båt. Før jeg fikk meg båt, altså. Jeg kjøpte vel båt i 2018. Før det så fisket jeg mye her. Jeg har sittet akkurat her hvor jeg legger frem maten min nå. Mange ganger. Jeg har fyrt bål der, og også her. Mange ganger. Og ja, det blir litt sånn mimring for meg nå å være tilbake her, for nå er det lenge siden jeg har vært her fra land. Men jeg har også campet her med min datter en gang. Da slo vi opp telt baki der. Så en aldeles nydelig plass. I dag er vannet veldig høyt, og det er veldig brunt. Jeg vet ikke om jeg klarer å vade ut til den tuppen som er der, som jeg har snakket om mange ganger når jeg har vært i båten. Det er en tupp der, og så er det en tupp der. Der tror jeg nok jeg kommer til. Usikker på om jeg klarer å vade ut til den tuppen der. Det er favorittplassen min å stå her. Det er et par steiner borti der hvor det går an å stå litt uti. Så her kommer altså en oppfordring om til dere som bor i Rogaland og som liker å fiske sjøørret. Bruk denne plassen. Dette er en fin plass. Ja, nå spørs det da om jeg kommer meg ut. Det er ganske vann langt opp på låret allerede. Men ute i den tangen der vet jeg jo at det går an å stå helt ut på tuppen der. Hvis du bare kommer deg ut dit. Og det er den beste plassen å fiske her på Helleren, spør du meg. Her er det makkverk å gå til luks. Såpeglatte steiner, og umulig å se hvor du trår. Stav hadde vært veldig kjekt å ha her nå. Så bare vær forsiktig hvis du går ut her for første gang. Men det er altså helt trygt å gå ut hit. Nå har jeg krysset der. Fra den store steinen, som har gått rett ut her. Nå er jeg oppe på berget her. Men jeg skal ned igjen. Og opp igjen. Og her er det skummelt å komme seg ned. Her er en skråttberg. Som er tricky. Her må man gå forsiktig, altså. Nå er jeg på det skrå. Og sklir nedover. Der er jeg nede.
komme seg opp enn å komme seg ned. Ser. Gå forsiktig. Jeg har berget rett der. Jeg skal opp på det berget. Skrå, de som er vant til å vade, vet at det skrått berg, skrått, vått berg, det er ikke noe greier. Her er det berg. Her ser dere, her er det berg. Her er det berg. Nå står vi på berg. Platt berg. Så nå er jeg så langt ut på tuppen som jeg vil kommer. Her er tuppen. Jeg kommer ikke lenger da, men det er langt nok i massevis. Her kan du få fiske rett ut forbi. Her kan du få fiske. Så dette er altså den tuppen som jeg har pekt på mange ganger når jeg har vært å ligge i båten rett ut forbi her. Nå står jeg på denne tuppen, og jeg har vadet ifra den store steinen der bak. Det går helt fint hvis man bare tar det med ro og er litt forsiktig. Nå må vi få ut flua og se om det er noe fisk uti her. Her er det jo veldig fint å kaste, for det er ingenting bak å tenke på egentlig. Men jeg har vinden skrått imot ifra høyre selvfølgelig. Alltid skrått imot ifra høyre, vet du. Uti her er det 100% sikkert fisk. Det er sikkert at jeg får noe, men det er helt sikkert fisk uti her nå. Hvis det ikke er nå, så er det kanskje om 5 minutter. Her er det jo sånn at fisken står ute i marbakken, som er langt der ute. Den kommer opp, den går inn på grunna og jager litt, og så går den tilbake igjen i marbakken. Og sånn holder de på her. Så det kan være helt steindødt i det ene øyeblikket, og så kan det være masse fisk igjen i det neste øyeblikket. Så her kan man bare stå og fiske i timevis egentlig, så lenge man gidder. Jeg har jo en film om der jeg får en PB-fisk i april i fjor. Det var rett der borte. Den var over 2 kilo. Så her kan man få fisk i alle størrelser. Det er litt sånn leie vinder her nå. Det er litt sånn, vi kommer jo utgangspunktet fra skrått imot fra høyre, men det veksler litt, og det må du leve med. Ha på briller. Fisker her. Der var det en fisker. Er det en sjøørret da? Ja visst. Haha, der var det en fisk. Den var ikke stor, men den var... Det er i hvert fall en fisk, og det er rette sorten, og det betyr at det blir ikke blanking i dag. Så da er jeg fornøyd. Blanking, det er stusselige greier. Oi! Der var den, gitt. Helsiken. Der var det en fisk. En ok fisk. Der var det en fisk etter. Det var det.
Jeg synes det var noen napp, men jeg trodde det var de der båndgreiene, men det var tydeligvis et napp da, eller flere napp, før han tok. Så det var disse lange, brune greiene jeg dunket i, men det var en fisk. Den var ikke stor den heller, den datt han av også. Kommer du løs med den? Ja, den forsvant. Der var ikke han en fisk. Langt ute, rett ut der. Nå har jeg altså vind i ryggen. Jeg har hatt han fra høyre stort sett hele tiden, men nå har han i ryggen. Jeg står og tenker på å sette på jig igjen, altså. Jeg har lyst til å sette på en jig igjen, men du må ha en god en. Ja, nå har jeg rett og slett satt på en jig igjen. Og nå blåser det ganske kraftig bakfra. Det her som var meldt. Det gikk ut i båten i dag. Jeg har også vært en tur innover i indre Ryfylke. Det pleier jeg alltid å ha på høsten. Det har jeg hatt i år også. Det var treigt der også. Men noe fisk ble det. Så vi kan ta en liten titt på det som skjedde da. Der var den, gitt. Nei, jeg slapp den. Jeg tar en fisk etter. 2 store fisker etter. 3 store fisker. Der var den. Ha! Utrolig. Hvis det bare er egentlig å kaste det, for jeg har perfekt lys. Så er det... Der nappet det igjen. Der sitter den. Men det var en liten tass det da. Fiske er treigt. Det er ikke noe å si på det. Men jeg koser meg. Det er jo bare helt nydelig ute akkurat nå. Det er varmt. Jeg vurderer nesten ta av jakka. Det er så å si vindstille. Sola skinner. Høstfarger på trærne. Det er ganske fint. Fangsten betyr ikke alt. Og nå
Det er perfekt å bare ligge her og drive litt i vinden og strømmen kanskje, og perfekte kasteforhold og bare Nei, det var ingenting i kroken i dag. Der nappa det sikkert. Jo da, det var fisk i kroken. Men det var bare en liten tass. Det er alltid fisk i kroken. Nei, ikke alltid. Stort sett så er det fisk i kroken. Og mange ganger har det vært stor fisk også i kroken. Oi! Se der, du. Det er for en sjøørret. Han kjentes ganske svær ut med en gang, men han er ikke det. Kjentes ut som noe stort med en gang, men det var bare en liten tass. Under minstemål på den. Ikke så langt unna minstemål kanskje, men der var den, gitt. Det er en ok size også. Faktisk. Det er i hvert fall en fisk over minstemål. Nice! Very nice. Det er ikke mye over minstemål. Oi! Hva er dette? Det er enda større fisk. Den er ikke veldig stor, er den da? Nærmer vi oss en kilo, må tro. Kanskje? Nei. Ja, den er ikke så langt under et kilo. Da er det 43.
Oi, der sitter den igjen. Oi, det er jo en fisk med litt seis på. Oi. Oi, oi, oi. Den er ganske fin den der. Jeg må rett og slett rygge litt, altså. Oi. Ja, det er jo en fisk på rundt 43. Litt slank den også. Det var den, gitt. Hoi! Ser ut som samme seisen. Par 40-ish. Kanskje ikke fullt så stor. Nei, han er ikke fullt så stor. Han er over minstemål, men ikke mye. Han var litt slank, egentlig. Så det tyder på det har ikke vært all verden mye mat å få tak i her i sommer. Så det er ikke så mange plassene jeg har fisket i dag. Jeg har prioritert de 3 beste spottene på en måte. 3 forskjellige fjorder. Det har vært ganske skralt på de 2 første plassene. Men her er det jo, får vi si, ok. Det tror jeg blir siste kast. Det er steindødt. Og der var det fisk. En liten tass. Det er rette sorten da. Men det er en liten tass. Det er forbausende, skal vi si da, tregt her på Helleren i år. Lysefjorden totalt sett, eller ikke i år da, men i høst. Jeg tror det er 3. eller 4. gangen jeg er her inne nå i høst, og jeg har knapt fått en fisk, altså. Jeg har fått en og annen småtass, men det har jammen ikke vært sprekt. Men jeg så nettopp en svær fisk der borte da. Oi, oi, oi! Åh, det var en svær fisk! Men nå er det altså egentlig så perfekt så du kan få det her, altså.
Det flo. Nettopp vært flo. Klokka snart 2. Og det litt vind, nok til at det krusninger på vannet i hvert fall. Og det gir fisken såpass ly at han bør kunne tørre å gå inn på grunna her og jage. Men det ingenting, altså, innpå her. Så det veldig rart. Her pleier det jo i det minste å være en del småtasser. Ikke det engang, liksom. Så det litt merkelig. Det har vært veldig tregt i høst, altså. Så det noe som ikke normalt. Vårsesongen i år var jo meget bra. Aldri fått så mye storfisk, aldri sett så mye storfisk. Og når jeg sier storfisk, så snakker jeg om skikkelig storfisk, over 1,5 kilo. Regner jeg som skikkelig stort her i Rogaland. Det har jeg sett mye av. Jeg har fått en del av det også, faktisk. Så vårsesongen har vært, vil si, over normalt bra. Høstsesongen til nå, dårligste ever. Aldri fått så lite fisk i oktober noen gang. Så. Og jeg har vel kanskje vært ute en 7-8 ganger nå i høst. Og har ikke fått noe særlig mye fisk. Jeg hadde med også en tur innover i en annen fjord kall det Indre Ryfylke. Jeg har laget en film der før som heter Høst i en ukjent fjord, tror jeg den heter. Jeg har vært der en tur også, og der fikk jeg litt fisk. Så vi kan jo se litt på det som skjedde der. Ikke samme farten i det da, eller kraften i det. Der var den. Dagens første fisk, og det faktisk en fisk med litt size, tror jeg. Ikke så stor som jeg trodde, nei. Men det rundt minstemål, tenker jeg. Hvis du oppfører deg fint nå, så kan jeg bare ta og løfte deg opp sånn. Det en flott fisk. Rundt minstemål. Snau 1,5 kilo. Det var jo gøy. For en fisk. Det dagens første fisk. Jeg har fisket i mange timer. I hvert fall noen timer. Så det går an å få fisk. Der var den igjen. Og den større. Har du tenkt den da? Den større, men ikke veldig mye større. Ja, det omtrent det samme. Men det var jo uansett gøy å plutselig få fisk. Nå har jeg altså fisket i flere timer i dag uten å få noen ting. Har hatt et par napp, har hatt et par følgefisker.
Nå har jeg hatt fisk på 2 kast på rad, tror jeg. Der var den. Igjen. Der var den. Det viktigste som når du skal fiske, uansett hva du skal fiske, det altså å fiske der hvor fisken er. Så jo da selvfølgelig spørsmålet, hvor er fisken? Han er her. Jeg har vært mange plasser å fiske i dag, men det har ikke vært mye fisk. Nå har jeg fått 3 fisker på under 10 kast. Så det er det beste tipset som er. Fisk der hvor fisken er. Så må man bare da jobbe litt for å finne fisken. Oi, der vaka det. Et eller annet. Det var jo en sånn rundt minstemål-ish. Oi, der var den. Der var den igjen, gitt. Der er han etter. Oi, det var 2 etter. Han svømmer der. Den var ganske fin også, den. Der er den etter. Ta den da vel. Der var det en etter. Den var ganske fin. Der er den igjen. Den er helt oppi og snuser. Helt oppi var den. Altså, han snuten borti flua omtrent. Der var den. Der slapp den, gitt. Hei. Oi, der var det en, vet du. Han snudde rett der. Der er det noe som skjer, ja. Der var den. Det tror jeg jaggu meg er dagens største, ja. Det er det, vet du. Han er ikke veldig stor, men det er dagens største. Han er da over minstemål i hvert fall, og han er i veldig godt hold, og det er faktisk en fisk som kunne blitt med hjem. Det er en av matfisk, men
ingen. Jo, det litt lus helt på halen. Jeg har fått en liten skade i kjeven, men fin liten fisk. Oi, der nappa det, gitt. Jeg står egentlig bare å fokusere på kastingen, men plutselig så nappa det også, gitt. Oi, der var den. Så i dag valgte jeg altså rett og slett å reise til Lysefjorden, fordi at det var her det var meldt mest vind i dag. Stort sett ingen andre plasser i Rogaland at det skal blåse noe særlig i dag. Så normalt så gjør jeg egentlig omvendt, jeg reiser dit det er meldt minst vind. Men i dag valgte jeg å reise dit det var meldt mest vind. I morgen er det ikke meldt vind noe sted. Og da skal jeg innover i Ryfylke og se om jeg kan finne noe fisk. Så gitt at det blir noe fisk, så kan vi jo ta en titt på det som skal skje i morgen, nå. Der var den, gitt. Første kastet. Kult. Det var ingen stor fisk, men det var i hvert fall en fisk. Du har slukt flua i hvert fall. Det var kult. For fisk på første kast. Det er en god start, vet du, på dagen. Og der var den igjen. Der var den søren meg igjen, altså. Kast 2. Napp. Det var ikke store fisken da, men nå er det jo ingen vind da, så nå er det kanskje litt sky. Men jeg har fått fisk langt innpå der før. Det kan basically være fisk overalt i hele denne vika, eller ja, det er jo en svær grunne hele denne vika. Her har jeg vært mange ganger før i filmene mine også. En utrolig kjekk plass å fiske. Jeg elsker å ligge på sånne store grunner som dette her, spesielt når det er vindstille, sånn at du på en måte bare kan ligge lenge i ro, slippe å flytte båten hele tiden. Der er
det fisk etter? Det vaker en annen fisk rett bort forbi. Der sitter den! Holy moly! Det er ikke en veldig stor fisk, men den er vel rundt minstemål, kanskje. Han har kroket seg litt rart, tror jeg. Det er derfor han er så vill. Jeg tror faktisk han er over minstemål. Jeg tror vi skal spandere på oss og ta han i hoven. Oi, oi, oi. Så de er langt inne, ser det ut som fisken. Det er ganske langt inne nå, det er ikke veldig dypt her. Det er en fin fisk det der, faktisk. Jeg har litt langt snøre ute. Oi! Det er en ganske fin fisk. Det er faktisk en ok matfisk. Som... Nei, han har kroket seg fint i siden i kjeven. Oi! Det er ganske fin fisk. Så vidt over minstemål, tenker jeg. Jeg er altså inne på en god meters dyp-ish. Da borte der han vaka, nettopp. Der er en etter. Han var etter. Der er han igjen. Det er en ganske fin fisk, samme size omtrent. Han var etter. Han var helt oppe i flua, så stakk han. Eller stakk vekk igjen, men så kom han tilbake igjen. Han stakk når jeg stoppet flua. Men så kom han tilbake igjen. Fisker altså i dag med en nydelig vaskebjørn som er bundet av han Per Kristiansen i Narvik. Det ligger sånn som jeg gjør nå, på sånne store grunner, sånn som dette, og for eksempel Helleren. Også der jeg var tidligere i filmen, inn i en annen plass inn i Ryfylke. En svær grunne. Når det er sånn et vær som det er nå, vindstille, og bare kunne ligge her, og så lenge det er litt grann å drive i båten, så du får beveget deg litt grann, så er det altså helt perfekt. Det er det jeg egentlig liker best å gjøre når jeg fisker i båten. Det er det å ligge på sånne store grunner som dette, og bare kunne ligge i fred og ro. Og når det er helt vindstille sånn, så ser du jo alt som skjer. Du ser om det vaker noe fisk her og der. Så dette er bare maks digg, synes jeg, altså. Hvis du kan få en fisk i ny og ne i tillegg, da, altså. Men så lenge jeg har troa, ser et eller annet vak, så er det nok. Storkose med. Det er helt topp. Rett og slett. As good as it gets. Boom. Der var den, gitt. Har du sett. Det var en liten en, men det er natt han av. Sånn som fisket har vært nå i høst, så har det vært ganske tregt. Så da er det fisk, får vi si da. Men det som er merkelig, jeg kom hit klokka 12 cirka, og nå er klokka snart 3. Men sjøen er akkurat like høy nå som når jeg kom. Han har vært der hele tiden, han går ikke ned. Og det er egentlig veldig dumt, fordi at jeg hadde en plan om å fiske en del gode strømspotter uti der.
Men det nytter jo ikke det når sjøen ikke går ned. Så det er full flo. Det har vært der nå, i hvert fall så lenge jeg har vært der. Det er litt merkelig hvordan det kan gå an egentlig, men det går definitivt an, for det er sånn nå. Jeg har altså laget en film i dag om 1,70 kastestil. Om de kaster det så nå, det var et godt eksempel på et 1,70 kastestil-kast. 1,70 kastestil betyr egentlig at man går fra horisontal, tilnærmet horisontal fremme, til tilnærmet horisontal bak. Altså egentlig nesten 180 grader, da, men det er derfor man kaller det 170, fordi det er nesten 180 grader. Den filmen kommer snart, og da forklarer jeg hvordan jeg kan gjøre det uten noe anstrengelse i det hele tatt. Det var 30 meter. Der var han. Helt der inne, gitt. Det var bare en liten tass, altså, men helt der inne var han, gitt. Det er flere fisker uti der. Den var langt inne på stranda, den. Det var bare en liten tass, da. Jeg satt og så på han Bærulfsen, siste film fra Bærulfsens bakgård. Satt jeg så på fredagskveld. Og han Bærulfsen, han koser seg uansett om han får en liten tass eller ikke. Og det gjør jeg også, altså. Det har jeg i hvert fall til felles med Bærulfsen. Jeg synes det er gøy hver gang det natter i flua. Hver gang det biter på et eller annet i flua, så jeg koser meg med småtasser også, altså. Oi! Se der! Å, helsiken! Den er helt stiv. Det var mer enn 10. Å, det er skjøret også. Der var nette flua mi også, den ene der. Jeg skremte de sikkert fram. De var rett her. Ti 10-15 stykker. Det var sikkert en av dem som tok flua mi. Det var 10-15 stykker. De kom fram rett foran båten. Så de var nok inne i tangen her, og så ble de skremt når jeg kom for nærme, og så for de ut rett foran båten. Det var litt kult. En av de var etter flua mi også. Så kastet jeg ut igjen, og da tok han her, karen her flua mi. Hvor de har blitt av nå, det aner jeg ikke. Jeg skal jo bortover mot berget der. Borti kroken der ligger det et båtvrak. Og der er det ofte fisk. Og der kan det være stor fisk. Oi, den napper. Der napper han igjen. Der var den. Det var med en liten tass det også. Men som sagt, det er uansett gøy å få fisk.
Der, allerede. Det var en liten en det også. Står i strømmen rundt det skjæret her. Å, herregud da, mann. Du sitter jo som tusen, du. Det er noe som napper. Det er kjøret helt sikkert. Der sitter den etter. Det var kjøret. Den nappa flere ganger. Ingen stor fisk. Under minstemål. Men det er nå i hvert fall en fisk, og det er rette sorten. Og på en dag som dette, når fisket er trekt, så har jeg det gøy bare med å kaste. Nei, det er snodig, altså. Det er snodig, synes jeg, at det skal være så steinhakkende dødt her på Hellerud. Her er det jo mye fisk. Men hvor er de? Nei, jeg tror det er på tide å rett og slett prøve en annen plass. Det er ikke tegn til liv her, altså, omtrent. Det er steindødt. Nå er det ikke noe vind heller, så det skal være mye til at det er fisk helt innpå her, tenker jeg. Men der er den tuppen som jeg har snakket om nå i mange ganger. Det var der jeg sto når jeg var og fisket fra land. Der var den, gitt. En liten tass. Der nappet det, gitt. Der nappet det igjen. Der sitter den. Men det var bare en liten tass, vet du. Det er ingenting her heller. Det er steindødt, altså. Lysefjorden er steindød i denne høsten her. Men ok, jeg har nå kost meg likevel, jeg da, så jeg koser meg uansett stort sett når jeg er ute og fisker. Enten fisken biter eller ei. Og sånn som i dag, når det ikke biter, så koser jeg meg med å kaste. Det er gøy det også. Men nå sier jeg takk for i dag, og så pakker jeg sammen, og så kjører jeg hjem.